Det sommerferie i 2. divisjon av Avdeling 2, og da tenkte jeg vi kunne ta en liten titt på tabelltipset mitt som jeg kom med før sesongen. Jeg la ut en serie med videoer hvor jeg intervjuet spillere eller trenere fra lagene, og kom med mitt tabelltips. Og nå som det sommerferieavdelingen, la oss ta en titt på tipset mine og se hvor bra eller dårlig jeg traff. Og vi begynner gjennomgangen vår i bunn av tabellen. Da tenker jeg ikke bare på tabellen, men også i form av popularitet i fotball-Norge og bruk av Fairplay. Det stemmer, jeg snakker selvfølgelig om Vålerenga 2. Jeg tippet Vålerenga 2 på 14. plass før sesongen, og etter 12 kamper har jeg truffet blink. Vålerenga 2 har like godt tatt samtlige 12 seriekamper, og ligger allerede nå 16 poeng unna sikker plass. Det 16 poeng der altså. Selv med 13 kamper igjen er det trygt å si det. Vålerenga 2 rikker ned. Jo da. De ga også seg litt kamp i 15 minutter når vi møtte dem på Intility, men et lag som ligger nederst med 12 tap og 12 mulig og 11-37 i målforskjell. Ja, de fortjener selvfølgelig å ligge der, ingen tvil om det. Og alle vi som glad i fotball kan selvfølgelig se på tabellen og smile bredt. Akkurat som Hades her gjorde i Disney-filmen Hercules. Andre lag tross alt en gedigen kreftsvuls i fotballhierarkiet som burde vært kastet ut av NFF for lenge siden. Men så lenge NFF ikke får fingeren ut, kan vi andre bare juble hemmingsløst hver gang et andre lag går på trynet. Som Vålerenga 2 gjør i år. Rykk ned Vålerenga 2 og bli der helt til dere forsvinner. Farvel. På 13. plass finner vi et lag som kun har prestert 4 poeng bedre enn Vålerenga 2, og jeg snakker om Gjøviklyn. Hold på hatten, mine damer og herrer. Her skal vi snakke om en kaosklubb. Gjøviklyn har hentet blodfattige 4 poeng på sine 12 kamper, og jeg har tippet de på 12. plass. Jeg gir meg selv en tommel for å bare være en plass unna der, altså. Jeg gjør jo det. Man så konturene allerede i fjor at noe ikke helt stemte i kaosklubben Gjøviklyn. Manglende kontroll på økonomien førte til poengtrekk, og etter en grusom høst berget de seg så vidt på målforskjell. Før denne sesongen mistet de nøkkelspillere og hentet inn engelskmann Rich Taylor som ny trener. Jeg hadde en hyggelig prat med Rich før sesongen, hvor han blant annet fortalte at han takket ja til jobben på grunn av Gjøviklyns langsiktige tankegang, og at nedrykk eller ei ikke skulle ha så mye å si, det skulle handle om spillerutvikling. Vel, det viste seg jo ikke stemme, for Rich ble sparket flere uker før sommerferien, og når vi nå 12 kamper inn i sesongen, ligger Gjøviklyn allerede 12 poeng unna sikkerplass, og det meste tyder på at Gjøviklyn spiller tredivisjonsfotball i 2025. 30 baklengsmål på 12 kamper stygt nok i seg selv, men når man bare har skåret 5 mål på 12 kamper, sorry Gjøvik, men skal man vinne kamper, må man skåre mål. På den 12. og siste nedrykksplassen finner vi Junkeren. Bodøs nest beste lag fikk trøbbel allerede i fjor sommer, da flere av deres beste spillere ble solgt, og foreløpig har det blitt ganske tøft, også denne sesongen. Jeg føler jeg treffer ganske blink her også, da jeg har tippet Junkeren på 13. plass. De dermed bare en plass unna mitt tips. Så yay for meg igjen, ja, jeg tar den. Junkeren seriestartet med seier borte mot Gjøviklyn, men etter det ble det vrien. 9 strake tap i Serie og Cup gjorde at laget til Joakim Kildal allerede til nye serierunder så ganske fortatt ut. Men vent, er det håp? Laget har nemlig begynt å vise noen positive takter de siste 5 kampene. Et knepen 3-4-tap hjemme mot Follo og 2-3-tap borte mot Kjelsås har blitt fulgt opp av seier 3-0 hjemme mot Ullkisa, uavgjort 2-2 borte mot Strømmen og 2-0 hjemme mot Vålerenga 2. Jeg skal ikke lyve, Junkeren-fans, det ser fortsatt blytungt ut. Men 6 poeng unna sikker plass gjør at ting kanskje ikke er helt over til bunn. Kanskje det blir spennende å se hvordan Junkeren prøver å snu denne skuta i andre halvdel av sesongen. På 11. plass, rett over nedrykkstreken, der finner vi Follo. Jeg tippet Follo på en 10. plass, så jeg nok en gang ganske nærme altså. Hurra for meg, og jeg må si at jeg foreløpig ganske spot on i bunnen av tabellen. Vi slo Follo 1-0 på bortebane i starten av sesongen, men Follo imponerte meg som et angrepsspillig lag med uredde, driblesterke angrepsspillere. En 11. plass på tabellen med 6 poeng ned til nedrykk, det tipper jeg Follo ganske fornøyd med. De vant tross alt 4 av de 7 siste kampene før sommerferien, men det fortsatt lenge igjen av sesongen, så Follo bør ikke ta plassen i divisjonen for gitt, i hvert fall ikke helt ennå. På 10. plass, oh boy, Ullkisa. Grunnen til å boy fra min side på grunn av min elendige tipping av Ullkisa forløpig. Hvor tippet jeg Ullkisa? Jeg tippet de som seriemestre. Snakk om blemme av meg forløpig. Til mitt forsvar så virket det som Ullkisa var ganske solid i vinter. Og jeg mente førsteelveren burde vært solid nok, men jeg burde naturligvis tenke på alt det økonomiske rotet også. Ullkisa tross alt per dagsdato faretruende nærme konkurs. Hovedtrener Casey Wehrmann kom fra Strømmen før sesongen og tok med seg flere spillere, men totalt sett har ikke Kisa vært i nærheten i år. Ironisk nok har vårt eneste serietap foreløpig kommet mot nettopp Ullkisa i en dårlig kamp på Nordre Åsen, typisk. Alright, vi hopper videre oppover på tabellen. På 9. plass, der finner vi de gule og blåstripede fra Alta. Her jeg ikke så fryktelig langt unna. Jeg har tippet de på 7. plass, og de har skuffet noe ut fra forventningene, så jeg kan ikke være alt for misfornemt tipset. Nei, det bedre enn Ullkisa-tipset.
Alta skårer en del mål altså. 27 mål foreløpig, men slipper også inn litt mye med 23 baklengs. Et lag som Alta burde også være bedre hjemme, men har kun vunnet halvparten av hjemmekampene sine. Alta skal være bedre enn 9. plass, og jeg forventer at de klatrer på tabellen noe utover høsten, i hvert fall to plasser. På 8. plass finner vi et nyopprykket lag I Trønderne fra Strindheim. 8. plassen hele 3 plasser unna mitt tips på 11. plass, så vi kan trygt si at bommet her. Ikke en grov bom, men 3 plasser unna sånn midt på 3 skuffelsesmessig. Jeg hadde en hyggelig prat med kaptein Sivert Risan før sesongen, og jeg må si jeg overrasket. Jeg så for meg en tøff sesong for Strindheim, men laget har noen sterke resultater, og jeg vil si de absolutt fortjener 8. plassen forløpig. Nå kommer du andre halvdel av sesongen. Kan Strindheim bygge videre på det de har gjort? Ja, det blir spennende å følge med på. Midt på tabellen på 7. plass, der finner vi våre byrivaler I Grorud. De gule og blå fra Grorud har skåret haugevis av mål I år, anført av en skåringskåt Yasir Saad på utlån fra KFM Oslo. Men Grorud strever bakover og slipper samtidig alt for mange mål. Dette har medført at et lag som spesielt offensivt blant ligans beste lag, ikke ligger høyere enn 7. plass på tabellen. Jeg tippet jo Grorud på 6. plass, så jeg ikke kjempeoverrasket. Men Grorud har til tider spilt en meget god fotball I år, og jeg personlig veldig spent på å se om Grorud klatrer på tabellen utover sesongen. Ok, draktene kanskje ikke de fineste I ligaen, men Strømmen har overrasket meg noe I år og ligger på en fin 6. plass når vi nå I sommerferie. 6. plass bare 2 hakk unna tabelltipset mitt, og selv om noen sikkert uenige, gir jeg meg selv 2 tomler opp for tipset mitt. Under tvil, bare så det sagt. Strømmen måtte jo nesten finne opp kruttet sånn halvveis I vinter når hovedtrener Casey Wehrmann, jepp, den fyren her, tok med seg flere spillere og dro til Ullkisa. Men den nye sjefen, Ørjan Heiberg, har satt sammen et lag som overrasket positivt I år. All honnør til Strømmen for dette. Nå venter andre halvdel av sesongen, og Strømmen kan absolutt yppe for en topp 5-plassering, enter I noen nye sommermåneder. Vi på topp 5, og på 5. plass finner vi det som nok årets største positive overraskelse for de fleste, det nemlig Eidsvoll Turn. Jeg tippet Eidsvoll Turn på 9. plass før sesongen, og tenkte det nyopprykkede laget ville få det tøft, men nei da. Etter 12 kamper ligger de på en fin 5. plass og faktisk bare 6 poeng bak oss. Johan Anderssons disipler har lagt grunnlaget på hjemmebane hvor de ligans nest beste hjemmelag, med 16 poeng tatt på hjemmebane. Borte har det gått tråere med kun 5 bortepoeng. Laget skårer også lite mål med 22 mål på 12 kamper, og dette må bedres hvis de skal beholde topp 5-plateringen sin. Men akkurat nå, bra jobb Eidsvoll Turn. Bra jobb. Vi på 4. plass og vi kommet til Marius Jakobsen og hans Stjørdals-blink. Her jeg ganske fornøyd med tippingen min, for Stjørdals-blink ligger på 4. plass, og jeg har tippet de på 5. plass. Kun 1 plass unna der, så hurra for meg! Jeg sa før sesongen at jeg mente samtlige lag jeg tippet på topp 6 var kapable til å vinne ligaen, og det ingen tvil hos meg at Stjørdals-blink et av de lagene. Vi møtte de på bortebane I siste kamp før sesongen, og møtte et godt organisert 4-3-3-lag med spennende spillere. Stjørdals-blink utrolig nok forløpig sterkere på bortebane enn på eget kunstgress. 12 poeng tatt borte og 9 poeng tatt hjemme. Jeg sier, se opp for Stjørdals-blink denne høsten. Vi nå på medaljeplass I ligaen. Vi skal til 3. plassen. Der finner vi Tromsdalen. Jeg hadde trua på Tromsdalen før sesongen, og foreløpig har de ikke skuffet. Jeg tippet de på 2. plass og bare 1 plass unna med tipset mitt igjen. Egentlig ganske fornøyd med tippingen min I år, altså. Tromsdalen ligans klart beste hjemmelag med 16 poeng tatt på eget kunstgress. Og det faktisk bare Ullkisa som har kommet derfra med poeng I bagasjen I år. De har dog en jobb å gjøre med borteformen sin, for de må plukke flere poeng på bortebane. Kun 7 poeng på bortebane ikke godt nok hvis du har ambisjoner om opprykk. Vi kommet til 2. plass på tabellen, og der finner vi... Vi kommet til 2. plass på tabellen, og der... ja, selvfølgelig! Vi kommet til 2. plass på tabellen, og der finner vi Kjelsås. Jeg mener, Kjelsås. Jeg følte jeg bannet litt I kjerka når jeg kom med tabelltipset mitt før sesongen, men jeg tippet Kjelsås på 3. plass, og når de nå ligger på 2. plass, så jeg igjen bare en plass unna. Kanskje jeg må tippe mer på oddsen? Kjelsås hentet gode spillere før sesongen, og har nok brukt en del av cup-pengene fra I fjor på jaget opprykk. Og når man ser på prestasjonene de har fått I år, så kommer de til å være med å kjempe hele veien. Kjelsås har alltid vært kjent for sitt grusomme kunstgress de har fått fordeler av. Nå skal det byttes ut, og foreløpig har de sterke 13 hjemmepoeng, som også samme poengsum som de har på bortebane. Eivind Kampen har ledet Kjelsås I ganske mange år nå, og dette året han endelig skal lede til opprykk? Jeg håper jo selvfølgelig ikke det, men kommer Kjelsås til å få en bedre mulighet enn denne sesongen på vel mange år? Jeg usikker. Og da vi på toppen av tabellen, og der finner vi mitt elskede Skeid. Her bommer jeg jo, for jeg tippet Skeid på 4. plass, og foreløpig 3 plasser unna. Men hei, når Skeid leder avdelingen, så må jeg jo gi det tomler opp. Det klart jeg gjør det. Det var egentlig ganske mye som talte imot Skeid før sesongen, med nøkkelspillere ut, spillere med ekstremt lav selvtillit etter en fryktelig 2023-sesong, og Vilde Risla måtte bygge med de restene hun hadde, og nytt inn, men også egne unggutter som fikk spilletid.
Spillere som Luka Høyland og Mats Aasrud har virkelig tatt steg I år, og forhåpentligvis kommer det enda flere bak der. Hovedgrunnen til at vi leder avdelingen forsvaret vårt. Kun 9 baklengs suverent best I avdelingen, og hvis vi får orden på det offensive, kan dette bli bra. Men det lenge igjen av sesongen, altså. Alt for lenge. Kommer det en ny spiss inn I sommer? Altså, det lov å håpe, men hei, uansett, her har dere et bilde av byggmester Bob og Torsjødalen. Tolk det som dere vil. Sesongen sparkes I gang igjen om et par uker, og for en spennende andre halvdel på sesongen vi kommer til å få.